Fortell litt om løpet. Det var veldig morsomt, fordi ja, han hadde litt innsats i dag. Er det ofte dere kjører såpass kort løp? Nei, egentlig ikke. Var det en fordel for Karinol, eller? Ja. Da gidder han å stå på helt til målet er passert? Ja. Hvor lenge har du hatt den? Ikke så lenge, litt snart et år. Så det er første seieren dere sammen nå, eller? Ja. Hva tror du annet enn distansen er grunnen til at det ble seire? Jeg hadde vel litt lyst. Ja, og du hadde lyst også? Ja. Hvor lenge har du holdt på med pony? Ikke så veldig lenge. Fikk han, så begynte vi. Hvordan kom du inn i sporten da? Mamma, egentlig. Har hun holdt på mest før? Ja. Ja, bra. Hva tenker du videre om mulighet til at du fortsetter med hest etter pony også? Ja. Hvor er du fra? Sarpsborg. Sarpsborg, ja. Har du ponyen hjemme, eller? Ja. Så bra. Da håper jeg kan komme tilbake og vinne flere løp. Ja. Gratulerer så mye. Tusen takk. Lea Høysæter tar seg av Trav og Loppnytts ponyløp, hvor premiene også er sponset av Oslo Akershus Travforbund. Vi ser det på seierstekene at det står Oslo Akershus Travforbund på ene siden, og Trav og Loppnytt på den andre. Karin Neol og Lea Høysæter tar seg av Trav og Loppnytts ponyløp.